plasserer meg her sånn helt rundt av framfor da. Og så, med en gang jeg heter riktig, så får jeg en godbit. Til slutt, og det her er mamma og jenta, til slutt så bør man kunne stå her med hånden der, uten at det blør og raner. Bra. Man bør også kunne stå med maten i hånden her sånn, ordne med glidelåsen, alt det der. Og hvis hun gjør feil, så får bruke den til å forklare. Nå tror hun at når jeg kommer fram, så kommer det en godbit. Så må vente til hun står stille. Bra. De fleste hester skjønner prinsippene her sånn i løpet av noen få minutter. Og siden det her er såpass enkelt å lære dem, så er det naturlig ikke gjøre det. Hun skal lære seg en helt masse ting på en gang. Det ene er at når jeg går frem her sånn, før hun får godbiten, så sier jeg en lyd. Og la meg nå si